skal Martha gå inn i løsningen. Det er ingen dør der, det er bare det vinduet der man skal komme inn i. Men hun kommer nok inn der, for det er jo, da må tas krakk før hun skal av. Ja, la være. Så er det ferdig, det klarer du. Oi, hun ble borte, hun er inni der. Oi!